Kennard. Ian. To. Kjør. Da kan vi være med dagens første panelløp. En Gritas Jasmin tar føringen ut fra start. Det bak den man møter jo Gritas Leopold. Deretter fra 20 meter tillegg nummer 4 Wisløff Petter. Som fjerde tar vi 6 Harvin med 5 Renes Thiago som står på 60 meter tillegg. 30 meter bak den nummer 6 Hemros Fabian som står på 100 meter tillegg. Så et godt stykke til 7 Gårders Klodbry fra 240 meter tillegg. Etter 8 Hemros Samulett som stod på 280 meter tillegg, allerede passert av Nimir Max fra 300 meter tillegg. Avslutter det gjør nummer 10 Gnistans Good Future fra 360 meter tillegg. Gjennom første sving da med en Gritas Leopold som nærmer seg bortre langside, har fått en 30 meter tilbake til to Gritas Leopold. I rygg på den går 4 Wisløff Petter. Slutta som fjerde, 5 Reanes Thiago. Lengden da tilbake til 6 Meros Fabia. Så et godt stykke til 7 Gårders Klodbury, deretter 9 Mirmax. Så får dere 8 Meros Amulet, 10 Gnistans Good Future. En Gritas Jasmin i føringen da, midt på bortre langside. Passerer første 5 etter 3.16. En Gritas Jasmin som nærmer seg har to Gritas Leopold. Som tredje har vi 4 Wisløff Petter, oppe som 15 og 6 Meros Fabian. Bak den følger 5 Reines Thiago. Som sjettest 7 Gårders Klodbury, deretter 9 Mirmax. Bak den følger så 10 Gnistans Good Future, avslutter gjør 6 nummer 8 Emeros Amulet. Ned i siste sving da får en Gritas Jasmin, nærmere 40 meter nå foran to Gritas Leopold, utvendig den 4 Wisløff Petter, nærmer seg bakfra det gjør 6 Emeros Fabian. Bak den har vi så 5 Reines Thiago, 7 Gårders Klodbury. Deretter 9 Mirmax, 10 Gnistans Good Future og 8 Emeros Amulet. Men det er igjen Gritas Jasmin som ser oppløpet først. En Gritas Jasmin i klar ledelse inn på oppløp. Fortsatt nærmest 2 Gritas Leopold, deretter 4 Wisløff Petter, 6 Emeros Fabian. Faktisk kommer også 7 Gårders Klodbry, bra tempo ut på oppløpet. En Gritas Jasmin der foran 40 meter, foran 2 Gritas Leopold som går og bryter litt. Ut i banen kommer 7 Gårders Klodbry, mellom hester 6 Emeros Fabian. Faktisk også 4 Wisløff Petter, retter 5 Reines Thiago. En Gritas Jasmin, avstand tilbake til 7 Gårders Klodbry, minker kraftig nedover oppløpet, nå bare ned igjen 20 meter. Målstreken nærmer seg også for en Gritas Jasmin og Mikael Alexander Leirvik som tar hjem dagens første løp. En Gritas Jasmin som vinner foran 7 Gårders Klodbury, opp som tredje 6 Emeros Fabian.
Jens Bonderup 1, som da ble nummer 1 I Grytas Jasmin, kusket av Mika Alexander Leirvik, og som eies av Siv Anita Dueskar. Kilometer til 3.18,5. Grytas Jasmin vant foran 7 Gårders Klobby og 6 Emros Fabian. Dagens første ponyløp, det har vært vunnet av Grytas Jasmin og Mika Alexander Leirvik. Gratulerer så mye. Takk. Du ledet fra start til mål. Kan du fortelle om hva du tenkte når du ledet så mye? Jeg vet ikke egentlig. Er det første løpet du vinner på Leangen? Ja. Hva tenker du om fremtiden I travsportene? Håper blir mindre tjukk. Synes du ponyen din litt tjukk? Ja. Når neste løp for din del nå? 29. april. Det en liten måned til. Da ønsker vi lykke til deg, og gratulerer med seieren I dag. Takk. En stor applaus!